sparket i gang igjen sammen med Jegerpodden, med Aspbøgen Gamefair. Det er et fantastisk opplegg for oss å vise fram våre produkter. Så kom opp på Aspbøgen, det skjer det virkelig. Først så må vi jo takke alle som har tatt turen til Aspbøgen. Det er jo dere som gjør det mulig for oss å arrangere noe sånt som her. Alle utstillerne som har gitt arrangementet helt utrolig flott ramme, og ikke minst frivillige og folk som har vært på dugnad har gjort det mulig å arrangere noe sånt som her. Det er jo fascinerende å tenke på at den siste jaktmessa som var arrangert i Norge, det var Aspbøgen Gamefair i 2019. Nå står vi her 2 år etterpå, og den første som åpner etter koronaen begynner å ta litt nuven. Så vi er veldig glad for at det kom så mye folk, og så håper vi at folk har lyst til å ta turen til neste år. For da har vi planer om å gjøre det enda bedre igjen.